Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg i dag. Jeg tenkte i dag at vi skal kjøre litt hardt for å bli ferdig med de delambisjonene her. I hvert fall sånn at vi da blir ferdig med første ambisjon. Så det vi da må gjøre her er at vi skal da komme til nivå 6 i fysisk form. Vi er nå på nivå 4. Vi skal jogge i totalt 2 timer, og jeg håper at det hjelper med jogging her, sånn at jeg da ikke må fysisk ut for å jogge, for da må jeg slippe henne ut. Og så skal vi da bruke 10 timer på å trene. Så, og på neste her så har det da kommet til nivå 10 i fysisk form og nå maksimalt kroppspotensial. Så jeg håper virkelig at vi får til det her i dag. Så da er det egentlig bare å begynne her og presse grensene dine. Åh, brann, brann, brann! Ja, endelig! Endelig! Yes! Kom igjen nå, brenn! Burn! Nei! Per! Åh! Åh, jeg ville at det skulle brenne. Kan du gå og reparere den her? Jeg tror det bare er en bugg og tann når det står i brann nå. Nei, han gjør ikke det! Ok, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ingen som bryr seg, stakkar. Hvorfor er det ingen som gjør noen ting med stakkaren her? Altså, jeg kommer ikke til å gjøre noen ting. Thomas Solberg har dødd i en brann! Åh, her har vi god start. Jeg gleder meg. Det var seriøst ingen som brydde seg om at han sto der i brann. Når hun her sto i brann, så løp jeg alle sammen til med en gang. Ok, det der må jo ha vært en bug. At ingen gjorde noen ting. Alright, da er det en mindre her. Da må vi fjerne en seng her. Nice! Altså, jeg fryser meg ikke over at han døde, altså misforstå meg rett, liksom. Men, altså, jeg har liksom prøvd å få til litt sånn drama i den serien her, for det har gått litt sånn treit fremover. Så hvis vi da fjerner den midterste senga her, bare tar vi selv den. Oi, der lå da jeg så. Ja, det går bra. Så jeg tror ikke at det er noe mer jeg må selge da, for jeg tror ikke at jeg trenger å selge noen av dere tingene rundt her, liksom. Altså sånn ferdighetsbygging og sånt som du kan gjøre. Men vet du hva, vi er egentlig litt trøtte, så jeg tror at vi må prøve å få oss en seng her nå, og der blir alle sengene tatt. Jeg tror han kommer til å ta den senga der nå, fordi alle sammen skal nå stå og grine på grunn av Thomas døde. Nei, han skulle ikke ta den, så da kan du gå og legge deg der. Ok, da ser det ikke ut som at det her telles som jogging i det hele tatt, og det er jo egentlig litt som bakgrunnen, på grunn av at du jogger jo nå faktisk. Men da må jeg nesten bare ta opp døra, sånn at du kan komme seg ut og jogge ute der. For jeg vet ikke hvordan andre måter jeg skal få fullført den ambisjonen der, og kan du være så snill bare jogge litt til? Hun er bare sliten på grunn av at hun er lat. Der er vi allerede nå på 6 av 10 timer, så det har egentlig gått litt unna med den her. Vi er på nivå 4 enda. Hvordan ligger vi egentlig an her? 44% bare, ikke noe mer. Så da går vi da ut, og så trener vi da de 2 siste timene ute. Så du kan da slippe inn Cassie. Så du kan da gå hit. Og så kan du da ta deg en joggetur. Hvordan gjør jeg det? Hvordan gjør jeg det, noen tror? 6 hours later. Går det ikke an å jogge ute? Jogg hit. Ok, men jeg virkelig gjør sånn rundt omkring overalt her nå. Skal vi jogge frem og tilbake her, virkelig 2 timer? Det må da være en enklere måte å gjøre det her på. Å ja, det står jo der. Vi er for utslitt til å gjøre det nå. Så det vi da egentlig kan gjøre da imens, er at vi går og dusjer. Hvor lenge er det hun er? 3 timer! Herregud! Da går vi ut her nå. Nå gikk den
Ja, den går ut nå. Oi, der brøk den. Nå må vi ikke bare ta erstatte den vanlige. Jeg gidder ikke å begynne å reparere den nå. Kan du dra på joggetur? Der har vi brukt 10 timer på å trene. Nå er vi snart ferdig også med joggedelen. Burde straks være ferdig der nå, for det er ikke så langt etter. Der er den ferdig. Så da mangler vi da bare 2 nivåer opp for å da komme oss gjennom her. Så da, siden vi da er ferdig med den, så låser vi da for hvordan... Ja, lås opp, og så lås døren for alle. Og hun skal inn i tørketrommelen. Går det her bra? Og hun startet han ikke. Sneaky. Da trente vi til vi fikk en strekk i muskelen, så da måtte vi gi oss uansett der. Vi tar en risky move her og velger å tørke klær, for nå begynner det å flyte over med skittentøysklær her. Så vi ser om det her går bra. Det gjorde det. Oh yes, hun legger den inn i vaskemaskinen, eller tørketrommelen. Kommer du til å starte den? Kom igjen nå, ikke vær så feig. Start fast tørketrommelen da. Nei, hun kommer ikke til å gjøre det, hun er feig. I have done nothing wrong, and yet you and your kind all wish me death! What do you want? To exist. Skal vi se om vi tør å få tørka klærne? Vi tør det, men de andre tør ikke det. De bare legger det inn, men de tør ikke å sette den på. YOLO, ikke sant? Young the live ones. Det gikk bra, det. Åh, oh, det brenner! Oh, shit! Åh, oh, kommer det en ny som bug nå, som vi hadde i sted, jeg tror? Nei, det gjorde det ikke. Vi er egentlig veldig nærme på å bli ferdig med det delmålet her nå. Vi er på 83%, og vi trenger da egentlig bare å komme oss opp til nivå 6 da, før vi kan gå videre. Yes, da ble vi ferdig endelig. Dette har kjent ut som 100 år, bokstavlig talt. Da trenger vi egentlig bare å komme til nivå 10 i fysisk form, og nå makse... Oi! Det der var kastet av, kan man si. Og så skal vi også nå maksimal kroppspotensial, men det tror jeg muligens at jeg gjør neste gang. Så da vil jeg egentlig bare få takke for meg den gangen her, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!